Hvordan engasjerer man neste generasjons eiere? Hva de yngre opptatt av? Og hva trenger de å lære for å bli gode eiere? Hvordan bygger vi god tillit og samarbeid innad I familiene? Hvordan går vi fra å være foreldre, søsken, ulike generasjoner, til å bli businesspartnere og bygge gode team? Dette her spørsmål vi daglig møter når vi jobber med eiere av familieselskaper. Og spesielt det her spørsmål som den eldre generasjonen opptatt av. For det kan være vanskelig og krevende å motivere sine egne unge fra et foreldre og et besteforeldre sitt ståsted. Utfordringen at sittende generasjon venter på at barna skal bli interessert, mens barna venter på at foreldrene skal invitere dem inn. Vi har snakket med begge grupper for å lage et program som skaper engasjement blant de yngre, samtidig som generasjonene kan lære seg å jobbe sammen som et team. Man går fra å være foreldre og barn til å bli businesspartnere. Gjennom samtalen med en rekke familier I Norge og Norden har vi skapt programmet Innovasjon, entreprenørskap og bærekraft for neste generasjon eiere av familieselskaper og family offices som det blir flere og flere av her I Norge og I Norden. Dette et nyskapende og ledende program som på en aktiv og lærerik måte ønsker å bygge kunnskap om hva som skal til for å bli en god, skapende og fremtidsrettet eier. Dette programmet en del av EY's eierprogram som laget I samarbeid med flere eierfamilier I Norge. Programmets visjon å gi eiere og neste generasjon eiere kunnskap slik at de tar gode valg til fordel for både seg selv, familien, eierne, bedriften og kapitalen. Fordi valg eierne tar påvirker samfunnet vårt stort. I dette programmet samarbeider vi med The Ocean Opportunity Lab, som jobber med å brobygge generasjonskap og industrivertikaler mellom startup og det etablerte næringsliv. Norges sterke familiebedrifter bygget opp av de forrige generasjoners gründere. De grep mulighetsrommet I sin tid, utfordret konvensjoner og skapte sitt livsverk. I dag verden noe annerledes, og nye uløste problemer står på agendaen. Særlig har det blitt økt oppmerksomhet og fokus rettet mot bærekraftige løsninger. Behovene vokser raskt I takt med en verden som står overfor enorme utfordringer. Dette gir store og viktige muligheter for familiebedrifter. Neste generasjons eiere sitter med nøkkelen til å realisere fremtidens utfordringer, men de trenger kompetanse, inspirasjon og nettverk for å lykkes. Kompetansen de trenger for fremtiden finner de ikke kun hos forrige generasjon og etablerte institusjoner. Den finnes vel så mye I å komme ut til dagens gründere og lære fra de som bygger nye selskap. Sammen kan vi da levere på nye områder som svarer på verdens behov for bærekraftige løsninger. The family companies are usually more long-term, but yeah, they have a vision that goes a bit further into the future. If you do what was done in the first generation, it won't last. But if you rather let the values that they built on, hard work, built to create, continuously look for development and what is needed out there, I think then you can actually see a business that transforms, even though the leadership and the owners are changing. There is a revolution out there. Development goes so extremely rapidly these days, and we need the young minds to help us find the new directions and where to go and find the next steps. Sustainability and resilience runs in the DNA on the family side and on the friend side. The owners of a company must realize that they are the catalyst for change. So I believe that the only way to make a good business
that have good profits is to solve problems in the world. Känner du dig igen? Är du nyfiken på att veta mer? Husk, det är nu vi bygger framtidens Norge. Ta kontakt med mig.